Noen barn med dysleksi kan ha store problemer med å skille lydene i språket fra hverandre bare ved å lytte. Særlig vanskelig er nyansene da mellom lyder som høres like ut, sånn som for eksempel n og m eller g og k. Når de da møter disse bokstavene i en tekst, så ender de ofte opp med å gjette veldig mye, og det sier seg selv at da blir lesing og skriving veldig vanskelig. Det som skiller for eksempel b og d-lyden i tillegg til hvordan de høres ut, det er jo da også hvordan vi artikulerer lyden, det vil si hvordan vi plasserer tungen når vi sier lyden, hva vi gjør med leppene, hvordan luften kommer ut når lyden sies, og hvorvidt stemmen er av eller på. Og hypotesen bak dette prosjektet har jo vært å vurdere hvorvidt det å lære barn med lese- og skrivevansker å bli mer bevisste på hvordan lydene formuleres, også kan hjelpe dem til å bli sikrere på lydene, og også da bedre til å lese og stave. For å teste ut dette så ble det utviklet et undervisningsopplegg hvor de brukte et kortbasert system, PAS-systemet, der hver bokstavlyd vises som en figur som på en måte er oppskriften for hvordan bokstaven skal uttales. Og i treningen så ble dette brukt først til å lære elevene med alvorlig dysleksi hvordan bokstavlydene uttales og på hvilken måte de er forskjellige. Og deretter brukte elevene PAS-kortene til å lese og stave ord. Til slutt så ble også kortene brukt som støtte i vanlig tekstlesing. Dette ble prøvd ut systematisk i et lite utvalg av 11 elever med alvorlig grad av dysleksi. Resultatene viste at flertallet av elevene hadde en god utvikling i løpet av treningsperioden på 8 uker. De fikk en mer nøyaktig lesestrategi, og gjettingen når de leste avtok noe. Barna selv var positive til å arbeide på denne måten, og også lærerne opplevde at elevene var mer motivert enn det de hadde vært i tidligere spesialtimer.